I kveld skal vi ta opp en spesiell temagruppe, nemlig våre røyke- og drikkevaner. Og selv de av oss som ikke har noen røyke- og drikkevaner, kan kanskje være interessert i å se hvordan de andre har det, for eksempel når de skal slutte å røyke. Unnskyld meg hvis jeg virker litt ukonsentrert, altså. Ikke tull, da. Jeg konsentrerer som en datamaskin, jeg. Føler meg som en nyfeid skorstein. Pusten går som en blåsebelg bakom suset skogene. Altså, sånn kondis han bor i. Jeg går frem og tilbake til jobben. Jeg er ikke andpusten engang. Herre talt, bitten, jeg har det helt jævlig. Jeg ser blå prikker for øynene her. Jeg skulle gi 1000 kroner for et magedrag. Men ikke si noe til Lina, for det er så strekkelig. Hei, hei. Det er deilig å være i et rom som ikke oser av nikotin og andre. Ja, det er sant. Ja, det sier du. Det er sikkert. Hva er det du har for noe der, da? Pastiller. Pastiller. Har du begynt å tygge, er du gæren? Ikke plag meg. Ti stille med. Skynd deg, del ut, da. Er du syte, for... Du med dine, de der blodfattige sugerøra dine. 60-70 mentol om dagen. Tenk meg, ja. Hva? 90-100 halvfaste kistebinder. Knallharde Virginia uten filter. Jeg følte meg som en kølabinge fra tunga langt ned i kneskåla. Mella. To hjerter. Ti med filter. Hva? Nei, jeg greier ikke mer, jeg orker ikke mer. Dere, kan du ikke slutte? Jeg mener, slutte med å holde opp. Per, jeg mener ikke sånn. Kanskje sånn liten? Ja. Bare, kanskje vi kan slutte i dag? Bare ta en liten avsettsrøy. Per, gi deg til andre her. Bare sånn, så liten, sånn at du bare... Ja, nå røker jeg også svings. Herregud, jeg får nervøs her med brunnen, jo. Løps, hvor er tosset her? Tar jeg sammen, jeg ber ærlig talt, dette greier du. Vi gunner her, altså, jeg vet hvordan jeg skal ta den, jeg skjønner. Fy faen, det var jævlig, er det noen som har en røyk her? Ja. Åja, unnskyld, det var bare et klipp. Per, husker du hvordan det var? Halskatarr, kronisk bronkitt, altså den svimmelheten om morgenen. Ja. Du hosta, harka på badet, så folk hørte det i mil som kreft. Ja, hvis du sprekker nå, så får du lungekreft, det er sikkert på. Og den ånden og de gule tennene, tenk over det. Gi meg en røyk! Nei, nå tar vi den. Jeg tror jeg som stakk jeg innom. Nei, her var det koselig dere, hva? Ja, vi spiller brits. Ja, vi sitter og ikke røyker vi. Du bryr dere om, hei. Vær så god. Bare stakk innom, jeg så. Har du en øl? Nei, ja da, det finner du ut i kjøleskapet. Det er bare å forsyne seg, det du finner det selv, du vet du. Skal bare rydde litt i gang, ja. Åja, takk, hva skal du? Jeg skal bare ut på bad og kaste det der. Den går tilfeldigvis ikke, det er ingen som tror på det, nemlig. Ja, nei, takk, den går ikke, den skal jeg ta vare på, jeg spør det. Nei, for det ligger jeg, nei! Nei, men du stil, har du skrutt, og nå skal du strekke på sand. Hør deg, skal du strekke? Det er dårlig gjort, det er dårlig gjort, det er dårlig gjort. Hva er det du gjør? Jeg gir faen. Ja, det gjør vi også. Tilfeldigvis er jeg her. Dette gjør vi aldri mer. Nei, aldri mer.